er på Reinskloster. Reinskloster. Her er det plansje. Det digger jeg. Eldste kirken. Cirka 1225. Ja, det 800 år siden da. 800 år gammel steinruin. Det ganske fine. Det artig med de andre byggene rundt da. Inni bak her så det en inngang gjennom ruinen og så rett inn I det hvite huset der. Det kanskje ikke en inngang, det er bare en betongvegg. Det ikke en dør. Hadde jeg bygd gårdstun på en gammel kirkeruin, så skulle jeg hatt en dør inn I den ruinen. Sjukt fett å ha det der som hovedinngang, da. Altså, ja, velkommen til oss. Der bor vi, og der borte bor naboen. Og Halvor, han bor opp her. Ok. Ja, ja. Nei, litt av klosterruin aldri feil. Planen å stikke til, jeg skal sjekke I hvert fall et fort, skal jeg sjekke en 100 år gammel betonglekter. Så skal jeg ikke sove I Trondheim igjen I natt. Jeg skal sove I Oppdal. Lurer du på hva jeg skal for noe, men jeg skal sove I Oppdal. Så blir det vel hjem etter det. Da vel egentlig ganske nøyaktig, tror jeg, en uke på rømmen. Kan man si. Da har jeg vært på rømmen I en uke, da greit, da kan jeg komme hjem igjen. Jeg tror jeg har snakket om det før, at jeg ikke blir starstruck av folk, men jeg blir sånn place... Struck, thing struck. Og det jeg har funnet nå da, som jeg har sett på nettet og har lyst til å se, det rett og slett den båten der nede. Det en over 100 år gammel betonglekter som stranda der nede under krigen, tror jeg, rett etter krigen. Jeg tror det over 70 år siden, 70-80 år siden at den stranda der, og det visst gjort utallige forsøk på å prøve å fjerne den. Men det viser seg ikke være så lett. Da kan den kanskje bare ligge der da. Jeg synes den bare kan ligge der. La den ligge. Jeg tror den kul. Jeg skal ned og se på den. Jeg må finne hvordan jeg skal gjøre det med parkering. Baksteinområdet mye trafikert. Vis hensyn. Bakstein heter det her. Så skal jeg ned og se på båten. Det står at det avgift 30 kroner. Hilsen grunneier. Det skal du få. Det skal du faktisk få. Det synes jeg når noen faktisk setter opp et skilt og sier at, vet du hva? Du kan parkere her. I stedet for å være sånn her. Privat vei. Ikke kjør her. Ikke kom og se på tingene her. Ikke gå på tomta mi. I stedet for å si sånn, så det sånn. Ja, kom hit liksom. Bare hyggelig. Vips med 30 spenn da. Så vi kompis liksom. Seff, for der skal vipse deg 30 spenn. Da vi faktisk kompis også. Jeg skal ned og se på den lekteren her. Og når jeg ferdig her på bakstein, så skal jeg stikke bort på bakfull, og så skal jeg se på et gammelt fort. Så det blir bra. Det blir faktisk bra. Det sjukt fint her. Bakstein. Woof! Fin plass. Hei. Det du som Roar? Det du som Roar? Ja. Jeg har lyst til å ta bilder nå. Ja, jeg må jo det da. Ta en liten tur ned og titte på severdighetene. Veldig. Krete joist, eller crete, som jeg tipper fra concrete. Crete joist heter den båten. Den over 60 meter lang. Det er jo sjukt fett. Herregud. Se her, litt av inngang også. Det slår meg at liksom, uansett hva jeg drar for å titte på, så blir det å krabbe inn I bittesmå hull. Altså hadde du bare sett dette, den delen her, så tror jeg ikke mange hadde tenkt at ja, det der må jo være innsiden av en båt. Men det noe. Det båt. Wow. Hvis du lurer på om det stinker dritt her, så kan jeg bekrefte at det gjør det. Og det sikkert fordi det mye tang og tare og dritt. Ja, det såpass, ja. Det sjukt mye dritt inni båten. Ja. Oi, shit. Det sånn dritsjukt lag med sånn hjørnedritt inni båten. Faen, ass. Det sånne ting som går igjen. Jeg må krabbe I små høl. Jeg ender som regel med å tråkke inn dritt.
dyr er dette? Det der jo ikke noe ful. Er det det? Kan ikke fugler ha sånne spor? Se, det sånne små hull her og der, ass. Jeg tror ikke det store nok til at jeg kommer til å gå gjennom dem. Men, herregud, så kult. Helvete, så fint. Oi, oi, oi. Å, noia. Å, shit, det noia. Nei, isen her inne er ikke helt frosset. Så det en høl inne her også. Men, helvete så kult. Ok. Liten update. Nå har jeg parkert så nære jeg kom Hysnes Fort. Jeg hadde tenkt å stikke innom Brettingen. Brettingen Fort. Jeg har hørt at Brettingen Fort kulere. Men der var veien så... Altså, det var ikke måkt på den veien opp dit. Så jeg tar ikke sjansen på liksom, å kjøre... Altså, det siste stedet egentlig, jeg har lyst til å kjøre meg fast. Som jeg klarer å tenke ut sånn her og nå. Det liksom... Det her... Og nå, det har jeg ikke noe lyst til. Jeg har lyst til å komme meg på ferga tilbake igjen til Trondheim og komme meg til Oppdal. Det det som planen for i kveld. Men jeg snakket innom Hysnes, der var det vei hele veien opp, for det litt sånn der, det noen Hysnes helsefort, eller et eller annet som de kaller det, og litt sånn greier som her. Så her var det måka nesten hele veien opp, og nå jeg der, og jeg bare går opp dit. Jeg tror ikke det er fett, eller lettis, men jeg tror det er... Sikkert et hyggelig sted. Sikkert en fin utsikt. Det det som på en måte bonusen med alle sånne der kystfort, da. Det jo at om de så ikke ekstremt spennende, så de nok veldig pene. For de jo alltid plassert på sånne flotte, oversiktlige plasser. Let's go! Til Berkåk. Så jeg i Berkåk nå. Lader bilen. Bilen må lades. Det sånne rare navn på bøgda. Det ikke egentlig bøgda heller. Det masse vanlige navn på bøgda. Berkåk. Hvor kommer det navnet fra, liksom? Veldig ofte så har jo stedsnavn. De heter jo det de heter på grunn av noe. Sånn som jeg fra Asker. Og Asker etter Asker på grunn av asketrærne. I Asker, og før Asker slo seg sammen med Hurum, og fikk noen litt sånn halvkjedelige seil, som kommuneskjold, eller kommunevåpen, eller hva det heter, så var det jo asketrær. Det veldig, veldig tydelig. Asker kommune, det et sted med masse asketrær, og vi har bilder av ask på flagget vårt, og vi heter Asker på grunn av ask. Asketrær. Men Berkåk, jeg lurer på hvor kommer det navnet fra? Berkåk? Berkåk. Det sier de sikkert, det tuller de sikkert mye med de som bor her. At Berkåk betyr ølpikk. Det lettis, sånt digger jeg. Det humor for meg. Jeg trenger ikke mer enn det. Gi meg noen artige stedsnavn og noen tullete stedsnavn, så... den dagen her, den suser jo av gårde. Det gjør jo det hver dag. Altså, klokka jo bare... Ja, den snart 7 da, men nå har jeg kjørt en stund allerede. Jeg på vei sørover igjen, så klokka snart 7. Men dagene fyker av gårde, altså. De er så jævlig korte nå, det er så sjukt, ass. Alle jo enige om at dagene korte. Det jo ikke noe jeg på en måte fant ut på denne turen, at dagene korte i Norge på vinteren. Men når man på en måte ute og filmer og tar bilder, så blir det så ekstra tydelig. Fordi i det dagslyset begynner å forsvinne, så har man jo plutselig et problem. Det blir så, øya tilpasser seg jo, men når du filmer og tar bilder, så er det, da blir bildene kjipe og sånn. Du må begynne å vatte opp det som heter ISO, og du må ha lang lukkertid, og du må sånn og sånn. Og hvertfall, nå tar jeg jo bilder mye på denne turen her da, men sånn som filminga også. Det jo mye kjipere bilder. Det kameraet er bare sånn auto, alt er auto på det kameraet her. Så når jeg ute i mørken, så vil det kameraet her automatisk prøve å overkompensere
at det mørkt med å prøve å gjøre det lyst, og da blir det fort kornete og kjipt, og så blir det kjipe bilder. Gidder ikke dere å se på? Hvem faen det som gidder å sitte og se på kjipe bilder? Jeg liker i hvert fall ikke å se på kjipe bilder, så det utfordrende da. Og det merker man så jævlig på den tiden her av året. Jeg prøvde å stå opp tidlig i dag, men prøvde betydde jeg fikk ikke til. Forsøket var 7:30, og jeg var ved frokostbordet klokka 9. Jeg synes for meg så er det tidlig da. Og så kan dere som på en måte har streite rammer og faste avtaler som står opp og lever det glade A4-liv. Ikke alle da, for det mange som lever A4-liv som hater å stå opp tidlig, men mange i den rytmen og det funker helt fett. Bare forstå at det sånn det ikke for meg i hvert fall. Jeg synes det å stå opp tidlig vanskelig, men jeg prøver å gjøre det likevel da. Jeg ligger aldri å dra meg til klokka liksom langt ut på formiddagen. Det skjer aldri. Det ikke det at det noe skryt da. Men jeg ligger ikke bevisst og sover til klokka 12 liksom. Det tror jeg ikke har skjedd siden jeg var en liten dritt. Det har ikke skjedd siden jeg var en liten dritt. Det feteste med bilen da. Den piper veldig mye for det første. Det ikke så fett, men jeg har sånn her at jeg kan trykke sånn. Også på underholdning. Og så det spill. Jeg har ikke testet alle spillene da, men jeg har testet den, Beach Buggy. Den sitter jeg og spiller når jeg lader. Og jeg ganske god på chill da. Det tre forskjellige. Det chill, og så det to til som ikke jeg husker, men de vanskeligere. Jeg har prøvd den som litt vanskeligere, og det klarte jeg ikke. Men chill, der jeg også. Det få som slår meg på chill. Oi, så det litt sang og sånn. Beach Buggy Racing. Se her. Det meg. Det min bil. Den vet hvordan bil jeg har over, vet du. Sølvgrå Teslaen. One player. Da skal jeg ta sånn da. Kan jeg velge for eksempel... Jeg kan bare være han da. Også Burning Rubber. A fast boost with a fiery trail that makes your opponent stop. Drop and roll. Ok. Continue. Så kjører vi. Ja, da har jeg fått ny verden. Biodema Delta. Den har jeg ikke testet. Ta den her da. Chill. Og så må jeg sånn da. Så bruker man rattet og bruker bremsen og bruker gassen liksom. Sånn da. Så tar jeg rundt sånn. Og så ok. Nei, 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 nei. Krabbe. Passe seg for... Nei, nei! Chill, vet du. Det litt vanskelig det også. Nei, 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 nei. Pass, pass, pass. Nå legger jeg noen høner der, sånn. Jeg på andre plass nå, da. Han foran meg på første. Oi, palme. Sånn apropos palme, så har jeg akkurat sett ferdig den usannsynlige morderen. Om Skandia... Fuck! om Skandiamannen, altså han ble aldri dømt for drapet på Palmemordet, men altså på Olof Palme da, svenske statsministeren, 19... Hva var det for noe da? Var det 80... Nå husker jeg faen ikke når det var, jeg. Oi! den ligger på Netflix, og den handler da om Skandiamannen, og den jævlig bra den serien, ass. Den... Nei, krabbe! Nei, faen! Hvorfor? Out of bounds! Nei, igjen! Igjen! Oh no! Ja, men den anbefaler jeg å se. Den anbefaler jeg å se den serien. Utrolig gode, godt skuespill av han, hva heter han for noe? Er det Robert Gustafsson? Jeg husker aldri forskjellen. Det er han som var på Åpen Post. Da hadde han, tror jeg var Lasse Ekman. Steffen Lasse Ekman, tror jeg han heter på Åpen Post. Han spiller i hvert fall han Skandiamannen da. Jævlig bra, dritfett sminker, sinnssykt bra skuespill. Fra en utrolig morsom komiker. Det samme som kanskje noen har sett, da, den som heter 100-åringen som lagde en bombe eller et eller annet sånt. Som også en innmari bra film, litt sånn, jeg vil kalle det... Oi, nei, hva skjedde nå? Var jeg her i stad? Jeg husker ikke om jeg var her i stad. Så nå skal jeg ta og trykke på en knapp. Jeg må bare, for nå holder jeg kamera med den ene hånden, så jeg skal ta og trykke på, følg med da. Nå kommer jeg inn sånn. Jeg på førsteplass da. Det er lø. Så nå tar jeg sånn. Oi, nei, der var jeg, ok. Player One. Jeg heter bare Player One. Alle heter sånn Beat Boot og Starman og McKelly og sånn. Jeg heter bare Player One, ja, ass. Da det ikke så lenge igjen. Jeg lader bare opp hele dritten, jeg. Når jeg først i Berkok, så kan jeg like gjerne bare kjøre full balle, liksom. Nei, men han Gustafsson, hvertfall, han en nevø også, som er komiker, eller var, hvertfall. Han ble vel utbrent på et eller annet tidspunkt. Jeg har faktisk møtt han på Tina og Bettina-innspillingen, så jeg antar ikke at han var jo enorm i Sverige. Men han var enorm i Sverige og ble utbrent, og så jeg usikker på om han fortsatt jobber som komiker, men han bare har trukket seg tilbake, vekk fra rampelyset.
Men det ikke han da, det onkelen hans som spiller i Olaf Palme-serien. Den jævlig bra, den serien. Den bør dere se, den dritfett. Det blir jo en litt sånn, det blir jo en videoserie dette her, med mest prating i bil og på hotell. Men det noe med det også. Kanskje noen synes det hyggelig. Jeg tar faktisk meg selv i å snakke mer og mer med meg selv også. Jeg vet ikke helt hvorfor. Det gjør det ikke liksom når jeg hjemme og sånt. Hvis jeg møter mennesker jevnlig, sånn i Oslo liksom. Jeg møter mennesker jevnlig. Yes. Det snuten? Nei, det Ambo. Det var bare Ambo. Nei, men da snakker jeg ikke med meg selv. Men sånn som nå har jeg vært en uke på tur, nesten. Og jeg snakker ganske mye med meg selv. Ikke sånn, det er ikke samtaler, men det mer sånn at jeg sier ting som, oi, den var søt, for eksempel hvis jeg ser et rådyr på veien, sett sjukt mye rådyr på veien, sjukt mye, og de er så fine, ass. Jeg digger faen meg rådyr, har til gode å se elg, det håper jeg at jeg får se på turen hjem. Oppdal er sånn elgested, ikke sant? Det må jo være noe elg i Oppdal. Hvis ikke blir jeg skuffet. Da blir jeg skuffet. Men ja, nei, da snakker jeg litt med meg selv. Og så blir jeg forbannet når folk kjører over den gule linja. Det mange som gjør det. Jeg har et inntrykk mitt er at folk som bor på det stedet jeg kjører forbi, de kjører dritt. Jeg tror de tenker at det deres vei og at de eier veien. Og så er det på en måte turistene som kanskje holder fartsgrensa og prøver å liksom bare, prøver å ikke krasje for eksempel da. Og når jeg prøver ikke krasje, så tenker de bare, ah, sweet, han kjører liksom inn til sin side av veibanen for å ikke krasje. Da kan jeg bare ligge med liksom hjulet 30-40 centimeter over gule linja. Ja, det er helt utrolig irriterende, og da blir jeg så sint, og da sier jeg sånn, ah, fuck off, for eksempel han sånn da. Oi, nå tuta jeg. Hva skjedde nå? Den tuta. Hvorfor tuter den da? Jeg vet ikke hvorfor den gjør det. Hvorfor tuter bilen min? Jeg vet ikke hvorfor den gjør det. Jeg skjønner ikke hvorfor den tuter. Hva skjer med den? What? Hæ? Hva skjedde nå? Den begynte å blinke og tute. What? Åja! Det var Mila som gjorde det. Hallo. Altså, jeg fikk så sjukt noia nå. Det er 18 minus her, og jeg står og lader i sånt lite, merkelig sted i gokk. Ikke sant? Og så begynner bilen å blinke og tute, og vinduet går ned. Jeg spratt, bare, jeg trodde bilen var ødelagt eller et eller annet. Bare sånn, Nei, det er jo morsomt på en måte, bare, men nå har du gjort det, bare ikke gjør det, siden jeg fikk helt noia. Som lovet, så er jeg nå på hotell i Oppdal, og Oppdal, jeg kan ikke huske å ha vært der før, men jeg har sikkert vært der en gang, men Oppdal, det er egentlig en fin liten by, da. Her har vi ut av utsikten, ut av hotellet, til og med en liten balkong, så der kan jeg kose meg med morgenkaffen i morgen. Det er mye akebakker her, der borte, man ser det, liksom, borte, helt borte til høyre der, akebakke, rett frem akebakke, venstre akebakke. Det er en sånn skikkelig sånn der bakkeplass, men det er Domus. Rett over der er det Domus, så det er all right. Og så, jeg har vært og kjøpt meg mat på en restaurant som jeg ikke husker hva heter i farta. Søren, jeg tror den heten Goto, må du tro? Jeg lurer på om ikke den het Goto. Den lå rett ved siden av pizzabakeren, og det, pizzabakeren, de prøver seg, de dukker opp både her og der, og de prøver seg, men de fikk meg ikke i fella denne gangen. Jeg dro til naboen, som heter, ja, det er forresten en pub her som heter Naboen også, og det var det, jeg tror det var Sundalsøyra, eller var det, nei, jeg tror Åndalsnes, tror jeg det var. Så er det også Naboen. Jeg lurer på om det er kjede, eller om det bare er sånn greie at alle pubber skal hete Naboen nå. Men, jeg har i hvert fall kjøpt meg, og nå skal vi se da, for dette er jo da, i hvert fall ikke, jeg vet ikke om det er en kjede eller ikke, Goto, men det er i hvert fall ikke noen stor kjede jeg aldri sett det før. Og jeg bestilte sterk mat for å få varmen. Jeg bestilte en burger som het et eller annet med pepper. Her er det i hvert fall, jeg ser både jalapeno og sånn rørt chili. Så det lover jo godt da. Hvis det er, det virker som det er ganske mye, nice, det er løkringer, masse chips og dips. Heftig, ja. Det så ganske heftig ut. Det liker jeg. Så nå skal jeg spise.
Den begynner jo sikkert å bli kald. Det pissekaldt. Åh, det det var 19 minus var det da jeg parkerte bilen og gikk ut nå. 19 minus. Det hender det liksom. Det ikke at det så sykt, men det var litt bra overgang. Det var fortsatt plussgrader i Oslo da jeg dro, så det var litt bra overgang på at vi liksom helt der allerede. By the way, sjekk den løsningen her. Dette her på en måte en fastmontert, sånn som vi har sett på tidligere på den turen her med de her stativene. Den jo veldig fin da. Jeg synes egentlig hele rommet her veldig fint. Jeg synes liksom hotellet på utsiden så egentlig litt sånn småjalla ut. Så det som nedlagt av Hallingdal Hotel. Men det var, jeg synes det her var egentlig veldig flott. Det sånn bilder. Det sånn greie, lurer på om det et eget firma som leverer sånne bakgrunnsbilder til hoteller. Det er sånn folk blir rike på, vet. Finner en sånn nisje. Ok, min nisje, det å lage bakgrunnsbilder på hoteller. Men det mangler jo en by her. Jeg kan ikke se Domus. Jeg tror når du oppe i bakken der og ser ned, så ser du Domus. For Domus, det ser du, den plassert midt i sentrum. Som en sånn, det tror jeg sånn landemerke her i Oppdal. Tipper jeg at ungdommen sier sånn, ja, vi ses på Domus da. Hva skal du i dag da? Jeg skal henge på Domus. Ok, jeg skal spise. Nå jeg veldig spent da på om det sterkt. Du får nesten ta en taste test vi da. For å sjekke at du faktisk sterkt. Åh, jeg har gønna ovnen på full balle. 31, prikk, max. Jeg vet ikke hva max Men, jeg håper det sånn 40. Wow, oi. Go to grill. Det er ikke go to, det go to. Fries og dip. Mykje bra, veldig bra. Det er egentlig noe av det bedre jeg har spist på turen hittil. De friesa. Ta en løkling også, og så prøver vi oss på den burgeren. Hot pepper heter det, må tro. Storfatten skal være sterk. God løkling også. Akkurat passe fritert. Men god to, den kan jeg anbefale. Der en liten pickle. Det vil jeg ikke ha. Ok, da prøver jeg. Jeg håper den sterk, altså. Jeg synes det var digg. Men ikke sterk i det hele tatt, for den første biten. Fortsatt ikke så veldig sterk, altså. Men burgeren er sjukt digg. Ja, men veldig bra. Veldig god burger. Åh! Digg burger. Ikke sterk.